Hei og velkommen til Daniel Simen, og nå er klokka da. Nå den er så mye som snart 5:30. Og nå skal snart det komme en taxi som vi skal ta til toget, som skal da gå til Oslo, eller til flyplassen Gardermoen. Så ja, men egentlig så er det ikke så mye mer jeg skal si. Da ses vi egentlig på togplassen. Så ja, men da gjør vi det. Nå har vi kommet på toget. Ikke sant, mamma? Det har vi. Er vi i gang? Ja. Det er andre gangen jeg kjører tog, faktisk. Der. Andre gangen? Ja. Det har vi. Kult. Har vi kommet på hotellrommet, ikke sant, mamma? Det har vi. Og hvor høyt er det egentlig? Jeg vet ikke. 32. etasje. Kan vise dere utsikten. Se her. De som har høydeskrekk, de burde stoppe å se nå. Du kan få høydeskrekk og se på videoen til meg. Se her. Ja. Det er skikkelig høyt. Og ja. Men det var klokka 4:30 her nede i hvert fall. Men i Norge er klokka 10 på kvelden. Da er vi klare til å slappe av og sove. Ikke sant, mamma, borte der? Ja, jeg er klare til å sove litt. Ja. Sliten, altså. Jeg også. Men jeg sliter nå med å redigere det siste greia. Det henger en dag etter da, videoen. Men det gjør ikke det. Men da ses vi i morgen. Ikke sant, mamma? Jo, synes jeg bare. Klar for ny eventyr. Natta. Natta, ja.